Har det vært en grei overfart? Veldig. Rikt og godt. Fin båt, vet du. Fungerer veldig fint. Vi har 6,5 nautiske igjen. 25 minutter til vi kommer fram i denne farten. Men vi går nok ned på et tidspunkt. Vi kan også nå se Anholts vindmøllepark. Den er umulig å se på videoen, tenker jeg, men det er altså ganske mange vindmøller som er satt opp på et område ute i havet. Nå må vi sjekke ut om det er fergen som kommer der ute som skal inn til Anholt, for da er det litt strenge regler. Ja. 15 minutter før fergeavgang skal aktivitet i havnen innstilles. Dette gjelder både for paddleboard, gummibåter og lignende, og til- og fralegging. Hurra! Endelig er vi her. Lili sitter foran på dekk og venter på å gjøre jobben sin, for vi må på innsiden Morlund først. Vi ankom omtrent samtidig som fergen, så nå har den gått inn. Så vi skal ha litt fart gjennom åpningen her, for det er ganske drag, altså. Da sniker vi oss litt rundt og kikker. Vi har jo tiden frem til 12:30, for da skal det være lungt igjen i forbindelse med fergens avgang. Jeg har blitt fortalt at det noen ganger er så fullt her at båtene ligger med bøven helt ut i Molo-åpningen. Nå er jeg litt usikker på hvordan det skal være nå. Er det egentlig bare 2 tau i bøven? Ja, her aner ikke jeg heller, vennen min. Det kan... Når man leser så virker det som om man skal ligge med nesa inn og bare 2 tau i bøven og 2 tau bak da, eller 1. Ja. Og så et par fendere på hver side, men jeg vet jo ikke. Nei, det var litt fint. Men det er jo en fin plass ved siden av Venezia her, hvis vi bare får tak i den blå. Det er mulig det står reservert. Jeg tror jeg skal prøve å ringe han, ja. Anholt Havn. For English, press 1. For Deutsch, bitte 2 drücken. Eller vent et øjeblik for personbetjening. Hei, han kommer der nå. Hei, hei. Dags. Jeg vil svært gjerne bli en 2-3 dager, hvis jeg må. Ja, Ja, plads. ja. Så skal du kunne synge, nogle gange går det all right. Noen ganger er det all right, noen ganger er det all right, noen ganger er det helt all right. Kom on. After you. Følg meg. Ja, takk. Da skal vi følge en veldig hyggelig kar som heter Klaus. Ok. Altså ikke noen type floss? Nei. Men jeg tror det er lave fender, jeg tror det blir knallfint, jeg tror det blir en flytebrygge. Lave fendere. Jeg tror det, men vi venter og ser vennen. Vi skal ikke stresse, det er stille og rolig her. Og vi kommer til å få en kremplass, det er jeg helt sikker på. Er vi forbi? Vi er
Fordi han slår Solveig, ja. Ja, flott. Si ifra når jeg kan tillate at vi går innover, da. Vi flytter oss innover hele veien. Ok, så må jeg gå i land på badeplattformen. Ja, det er topp. Har vi fenderdekning forover? Er den rød nå? Supert. Jeg flytter den sånn der. Han jobber jo her. Men er vi så fremme at jeg skal skru av, eller? Perfekt, takk. Vi kan skru av. Da kan vi trygt si at vi kom helt innerst på Anholt. Oi, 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 oi. Er de helt med til å justere kanskje plass? Ja. Jeg kommer og justerer. Dette var gøy. Å komme seg helt inn hit. Jeg har kjøpt håndavgift på nøyaktig samme måte som på Høne, så den kjente vi jo godt. Nå har vi altså kommet til Anholt. Veldig fin havn. The sun is shining. The sun is shining down on us. There's nowhere I'd rather be. Her på Anholt er det skikkelig orden i sakene. Man bruker havnekortet sitt og betaler for dette. Så er det rene, fine, ålreite dusjer. The sun is shining. The sun is shining down on us. There's nowhere I'd rather be. Når man kommer til Anholt, så får man alt man trenger. De to nederste etasjene er damebad til venstre, herrebad til høyre, og så er det Sailor House oppe. Der er det kjøkken og litt sånn oppslagsverk og informasjon og betaling av havneavgift. Innerst i havnen, som akkurat nå bader i sollys. Jeg skal ta en tur bort dit og kikke, men først skal jeg opp og se om det er et kart på Sailor's House. There's nowhere I'd rather be. There's nowhere I'd rather be.
orakelbar. Ja, stedet fint her. Rett ut på stranden. Hva det skal bestilles? Ja. Her har de ikke bare solnedgang og fine damer. Nei, vi har kjekke menn nå. Og masse god mat. Ja, fint. Veldig fint. Da gleder vi oss. Ja, det gjør virkelig. Nå må vi gå ut og se på solnedgangen. Smakte det? Deilig. Tusen hjertelig takk. eneste kommunikasjonen med fastland for de som bor og arbeider på Anholt. Anholt-fergen. Havnen her er et søsterselskap av Grenaa havn. Og det er også byen Grenaa denne fergen går til og fra. Ikke store ferja. Det er ikke så mange norske flagg her. Det er ett der, og så er det ett lenger inn. Ellers er det stort sett dansker og tyskere og svensker. Og så er det T1 på innerste brygge. Like sikkert som at det er vakker solnedgang, er det også soloppgang på Anholt. Vinden har tatt seg opp på vår første hele dag på Anholt. Ja, men nå skal vi prøve oss på stranda likevel. Det er klart vi skal. Ja. Vi har også med oss fjorårets le-telt fra Skagen. Ja. Ja. Ok, jeg bærer det. Og så skal vi gå innom butikken og se om de har noe vi kan putte i kjølebagen vår. Jeg har akkurat reddet en kule. Jaha. Den hadde åpnet seg. Oi, det går fint. Jeg skal pusse vinduer når vi kommer hjem i dag. Men vi kan vel ikke ta vann herfra, så vi må gjøre det veldig forsiktig. Bare bøtte med svamp. Ja. Ok. Ok. Det er lunt og godt og varmt når man ikke er midt i vinden, så nå skal vi finne oss en lun plass. Først blir det en spasertur. Vi er jo ikke kjent her, men vi har sett på kartet 1 kilometer eller halvannen opp til butikken, og så videre til den stranda som peker mot øst. I dag hvor det er vest av vinden. Jeg tror det finnes 2 fjell, et Nordbjerg og et Sydbjerg. Og det er altså der oppe hvor kommunikasjonstårnet står, med radar og mobilsender og så videre. Oi, sjekk havet. Ah, så vakkert. Jeg leste at sånn furuskog var det over hele Anholt. Men så skjedde det et eller annet der hvor det er ørken nå. Fascinerende øy. Ikke så langt fra hverandre de fjellene. Der er veien til Sønderbjerg. Det er litt rart at de har anlagt Anholt by
såpass langt fra havnen. Og så det ørken og fyr mot øst. Og så det strand som fortsetter fra der vi var på Orakel og bar i går. På hele nordsiden. Og det var mange flere biler her enn jeg trodde. Jeg har møtt biler stadig vekk. En litt annen søppelbil her. Orakel og bar 1,9 kilometer. Los Angeles 9050. Vi ikke så sterke til å skilte her, men gatenavnene gir litt mye informasjon. Ja, vi får holde oss til det. Radarvei, sannsynligvis til radaren. Ja. Bygaten. Kjærlighetsstien. Det sikkert mye love. Ja, mye love. Og dette altså Bygaten, så da regner vi med at vi kommer til byen. Litt annerledes bysenter, men det vi vant til. Og her Bruksen, dagligvarebutikken. Det ganske fullassortert her, selv om det en liten butikk. Og med vinhylle. Her tror jeg kanskje det bare redskapet. Ja, så ser vi hva vi finner der. Og så har de ferske blåskjell her, så du det? Hva sa du? Så du at de hadde ferske blåskjell? Det var det i boksen der. Ja. Kanskje vi skal ha det? Nå har vi fått handlet lunsj. Skal vandre flyveplassvei, altså Ørkenvei, var det så? Nei, Ørkenvei, og så flyveplassvei, ja. Og så ut i naturen. Ja. Her ligger skolen. De har laget gjerde med bølger. Ja, så fint. Skole og barnehage. Brygghuset også her. Her veien vi skal inn på. Pilgrimsvandring. Her tror jeg alle bærene til ginen blir plukket. Tror du helt rett i? Det enere så langt øyet kan se. Ikke noe piss, bare gin. Det slagordet. Ja, stemmer. Typisk dansk. Ja. Her Anholt flyplass. Kan minne litt om den i Rakkestad, Lili. Åstorp. Ja. Ja, kanskje. Ikke så stor terminalbygning. Vi har også snakket her mens vi har gått et stykke nå. Hvor ørkenen? For her det jo alt for mange vekster, altså for mye vegetasjon til å være ørken. Men det feil, for ørken per definisjon et område kjennetegnet ved ekstremt lite nedbør. Vanligvis mindre enn 250 mm per år, og et tørt klima som begrenser plantevekst og dyreliv. Så det jo begrenset her, det jo ikke noen høye trær og sånn lenger. Men mye sand, mye gin-materiale og mange andre lavtvoksende, ville, ganske tørre ting. Da vi kom over høyden der, så var vi sikre på at nå går vi rett ned på stranden. Men nei da. Fra toppen så vi havet i det fjerne. Men det fremdeles en kilometer eller to igjen. Belønningen når man kommer frem at der man helt garantert helt alene. Og kan gjøre hva man vil. Det to områder her på Anholt som forbudt å gå i. Det ikke her, hvis du skulle lure. Jeg har tenkt mye på orm mens jeg har gått her. Til sjøs altså. Det byr på litt av hvert også. Til sjøs i ørken. Jeg møtte et skjelett her oppe. Oi, oi, ja. Så det det folk som ikke har kommet tilbake igjen. harde bud. Nå det innslag av strandgress i vegetasjonen her. Det et godt tegn. Tenk om det beach club her nede nå med full fart. Ja. Det hadde vært noe. Det hadde vært ironisk. Ingen beach club.
av klærne først. Strandlunsj. Deilig. Det ble en pulled pork. Det ser jo helt forferdelig ut når jeg ikke filmer fra start, men sånn er det. Hummus, kylling, kikerter. Ja, deilig. Strandlivet i Danmark er deilig, dere. Det er bare å komme seg av gårde til sjøs. Og hvis ikke du har båt, så er det fullt mulig å nyte dette likevel, for det er bare å reise til Danmark, kjøre til Granå og ta fergen. Så et liten ferge som tar deg til dette paradiset på 1, 2, 3. Brygghuset Humleløkken. Jeg kan se T1. En utrolig flott Steeler-yacht. Men den er så tett på den, så det er mulig å få inntrykk på bildet. Men det er en ting jeg ser, og det er at selv om det er kuling rett i siden på den, så er det ingen av tellene som er stramme. Det må jo bety at det er noen propeller under eller ved siden som skyver den opp mot vinden hele tiden, selv når den ligger for tøy. Jeg kan ikke forstå noe annet. Og spesielt ikke med tanke på at den har ikke én, men 2 til på utsiden av seg. It's gotta be against the law to look this damn good. Cause baby, I feel real good and I wish I would. Fra Anholt. Flagget oppe, og jeg må bade. Like fint vær i dag, jo. Og fremdeles ikke pusset ruter. Jeg har skikkelig ferie, jeg. Det ser ut som det blir meg og alle surferne. Ja, det gjør det. Tror du jeg kommer i veien for dem, eller? Nei, alle kan være i vannet. Vær forsiktig. Er det fint? Ja. Ja, så bra. Neste må vel bli sånn kitebrett på deg med store vinger. Veldig fornøyd med badet? Veldig. Det var så deilig. Så bra. Takk for at du ble med. Det skulle bare mangle. Jeg har et forslag om at du bare rusler bortover der. Ja. Og så tror du vi finner le også? Oppi sandbynene er det masse le. Så prøver vi oss på det. Sjekk den frokosten jeg skal bli servert nå, da. Egg og person. Eller bacon, da, som noen sier.
Digg. Tror du det blir det? Ja, tusen takk. Gleder jeg meg. Nam-nam. Da har jeg blitt sånn prinsesse igjen, som ikke bærer noe annet enn en sånn lite telt. Det er bra, det fortjener du. Vi har vært hos kjøpmannen og kjøpt fiskefrikadeller og remoulade. Dag på stranden. Veldig. Morgenbadet er unnagjort, og mannskapet er allerede i arbeid. Begge to, faktisk. Nå er det unnapakking av løse gjenstander, klok av skade. Ja. Hvordan går det her nede? Her går det fint. Har et system. Ja, så bra. Ja. Så Prøver å flott. sette ting ned på laveste punkt. Ja, skal jeg ta den, eller? Ja, det kan jeg ta. Kidoki. Vi er jo i sandens rike, så jeg har spilt av akterøkket litt, for da tror jeg det hadde blitt en, ja, i hvert fall en halv kilo med sand. Og så fikk jeg spilt av vinduene, fordi det har regnet, og så har det blåst litt sand, og så, ja, da blir det vanskelig å se ut. Da går jeg ned i kjelleren med den panten. Ja. Vi fant ikke helt ut av pantesystemet her på Anholt, så det får bli med oss til Skagen, som er dagens mål. Og det er jo avansert å være miljøbevisst i Skandinavia, for vi har jo svensk pant, dansk pant, norsk pant. Da er det ikke noe mer som skal ned hit. Nei, da tar vi opp en sånn, under setet så tar vi opp en sånn ramløsa, for vi kanskje har litt bobler underveis. Ja, vann er godt. Det er ikke meldt noe særlig vær underveis. Det kan komme noen regnbyger. Da skal jeg vesten på, for nå blir det åpent hav i et eller annet sted mellom 5 og 7 timer. Vi skal gå fra Anholt til Skagen. Og jeg vet ikke om dere husker, men da vi kom hit, så traff vi jo en veldig hyggelig fyr i en gummibåt som jobbet her, og som sa at vi skulle få den beste plassen han hadde hvis jeg sang «Noen ganger er det ålreit». Så det gjorde jeg da. Og det resulterte jo at vi fikk plassen helt innerst. Helt fantastisk. Det har vært grenseløst fint. Men det betyr jo også at vi skal ut herfra. Vinden er nå fra syd, den er tiltagende, og det betyr at vi gjerne vil dra, sånn at vi kommer oss ut av Molon før det blir for mye vind. Så da skal jeg bare legge opp den ruta som jeg har laget meg. Sånn. Okidoki, da starter vi. Hello, baby! Det er jo ikke så fett med det været, men det ser ikke ut til at det skal gi seg med det første. Vi kan bytte. Ja, det er lurt. Som jeg sa, plasseringen vi har fått her er helt unik. Du ser på kartet her hvor langt inn i havnen vi faktisk har vært. Og det går helt fint med vår båt, som altså stikker, vi har en minimum på 1,5 meter, stikker vel ikke mer enn 1, eller kanskje til og med 0,85. Men de har ikke noe problem her inne, for det er mudret, men rett foran oss så er det sandstrand. Så det er litt spesielt og gøy. Det man skal være oppmerksom på, det er jo disse akterbøyene til båtene som ligger til brygga vis-à-vis her. Og det som... Jeg har tatt det første stedet fra land. Ja. For da går det litt raskere. Ja, klart det. Det er helt supert. Du bestemmer. Vi lar det være igjen. Det
det bakerste til slutt. Ja. Og da helst det bakerste som peker fremover, ikke sant? Sånn at jeg ser jo ikke båten bak, men så lenge det er det som tar sist, så vet jeg at vi ikke går bakover i den. Det oppfattet. Så for å komme oss så rett ut til siden som mulig, så blir det full babord og thruster til styrbord og styrbordmotor fremover. Okay, da har vi det siste fremover igjen. Det går nå. Så da er vi helt fri etter det? Ja. Ja. Yes, vi er fri. Her er alt fint. Vi er 1 meter fra jolla. Er vi på utsiden av hva? Ikke ennå. Vi er på utsiden nå, cirka 1 meter. Ja. Det er ingen bak oss. Nei, det er bra. Og nå da? Da kan du rette opp. Det kanskje går litt, så ikke vi kommer bort til seilbåtene. Ok. Der virker det som om det er nydelig. Ja. Så hvis vi klarer å bare Rett stige akter. ut. Vi kan ta enda litt mer babord, faktisk. Så ikke vi kommer i konflikt med den ytterste seilbåten, den ligger litt langt ut. Ok. Nå da? Ja, nå er det nydelig. Så rett akter over nå. Ja. Helt nydelig. Skal vi se, nå kan du, det er jo litt driv her, styrbord. Bra. Da har vi fin klaring for Sexy Lady her. Ja. Hvor langt ut skal du bakke? Skal du bakke... Får vi plass til å snu bak Sexy Lady, ja? Ja, det ligger noen joller der, så må jeg bare se. Ok, nei, men da... Ja, det går å snu der, men kanskje vi skal bare velge etter han Elegant. Ja, hvordan er vi nå da? Skal vi se nå... Du har kontroll foran, ikke sant? Ja, ja, absolutt. Ja. Bak er fint. Her er det danseplass. Ok, så bra. Da forlater vi Anholt. Fantastiske Anholt. Takk for oss. Her har det vært knallfint. Hit må vi igjen. Da begynner jeg med støv og fendere. Jeg gjør det, vennen. Jeg tar det med ro her inne til du er ferdig med det. Fra Anholt til Skagen er altså 70 nautiske. Så det betyr ganske mange timer. 5 stykk i 14 knop. 10 stykk i 7 knop. Lilly er ferdig med å ta inn fendere og tau. Hun jobber på akterdekket. Og vi har funnet kursen mot Skagen. Nå er det både med strøm, vind og bølger. Så dette går veldig fint. Kursen er ikke en rett strek, for da må vi over noen sandbanker, og jeg er ikke helt trygg på disse danske sandbankene med så mye vann som beveger seg så mye, så jeg velger å gå på riktig side av ledmerkene. Så vi har et rødt lateralmerke som vi skal vest for da. Fordi at leden her går nedover, så vidt jeg har forstått det da. Så
derfor blir det en liten sånn en før vi går rett nord til Skagen og vi har passert trygt punkt forbi Lesse. Her har vi kommet til det første sjømerket som vi skulle ha kontroll på, og det er et vestmerke. Bak det, for å si det sånn, øst for det, så er det veldig grønt sandbankfjell. Og det dukket opp etter 6,4 nautiske mil, og den er her på kartet vårt. Vi er ganske nøyaktig 2 timer ute i etappen mellom Anholt og Skagen. Det er vann så langt øyet kan se. Nå tenkte jeg at jeg skulle koke meg noe kaffevann. Det er vakker utsikt fra Byssa. Vi har kommet oss 25 nautiske av gårde på 2 timer. Og til de som lurer på hvordan båten kan kjøre når jeg står her, så er det selvfølgelig autopiloten, som oppfører seg veldig fint etter at vi fikk oppgradert programvaren. Ja. Takk. Så godt. Kaffe midt på havet. Nam-nam. Nei, men fiskefrikadeller. Der er Skagen. Vi er fremme om 33 minutter. Og solen skinner. Takk. Da er vi ved innseilingen Moloen i Skagen, som dere ser. Det er etablert kontakt til dekk. Hei, Lili! Hei. Hei! Gleder du deg til å komme til Skagen? Vi har kommet til Skagen. Hooray! Etter at de bygde ut en kjempestore havn på utsiden her, så synes jeg alltid det er så vanskelig å vite hvor man skal gå inn. Men jeg tror jeg ser det nå. Det er jo de to som er malt hvitt. Dette internettet skulle selvfølgelig klikke akkurat nå, så nå har jeg ikke kart eller noen ting, men jeg tror det er inn her. Så nå fikk jeg i hvert fall tilbake kartet, men så får vi se på det andre senere. Jeg endrer litt på taktikken. Det er så stille og rolig, vi går inn. Ja. Det er godt å være her i Skagen. Er det noen bak oss nå, som du kan se? Nei. Nei.
bak oss. Det er så fint. Hva syns du om steinkaia her på styrbord? Ja? Altså, hvis den ikke er reservert, så synes jeg vi skal ta den. Ja. Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre med den alarmen som går nå, men jeg tror vi må prøve å gå inntil siden her bare å få lagt til, ja, så se hva som er med de motorene nå. Ja. Bare fester vi, og så flytter vi oss. Er vi forbi den knekken nå? Vi er forbi den om 1 meter. Ok. Fortsatt litt til. Litt til. Nå er vi forbi knekken. Ok. Ja. Ok, bra. Jeg må legge på, jeg har fått gjort et videoopptak av den feilen her. Ja. Det gikk en alarm her, så jeg måtte bare legge inntil for å få nullstilt. Sånn at ikke jeg begynner å streve med noe som stopper der inne. 5 minutter, så skal vi flytte oss.